Her står vi utenfor Maxbo og har fått lov til å være med på handlerunde med Ingrid Gjessin Lindhave. Hva er det du skal handle i dag? Kanskje litt sandpapir. Jeg liker sånne ting. Au! Unnskyld. Au! Au! Hei. Du, jeg har et sånt turkist gulvbelegg. Med... Ok. Det jeg egentlig lurer på er om det går an å få med seg hjem en katalog med gulvbelegg, for jeg har veldig lyst til å bytte ut det turkise, for det har sånne rundinger, og det samler seg skitt. Komser du deg? Oi, oi, ja, du kan gå bak meg. Beklager. Det er... Jeg er litt... Du skjønner at jeg har... Oh. Det gikk bra. Gikk det bra med deg? Det gikk bra. Jeg tror det gikk helt greit. Egentlig skal jeg bare ha sandpapir, skjønner du. Det er bare noen ganger ikke helt føler det. Å, det var fint av deg. Tusen takk. Åh! Åh, faen meg. Tusen takk for hjelpen.